Det var en gang tre musketer. Den ene var modig. En gang! Den andre var smart. Og den tredje var stolt. Og så hadde de en liten læregutt som alle var glad i. Jødene hører ikke hjemme i Europa. Langt mindre hører de hjemme her i Norge. Høsten 1942 arresterte nazistene norske jøder. Hvor pappa? Men noen klarte å komme seg unna. Dra til tante Vigdis. Og husk hva vi snakket om. Gavene ligger i kjelleren. Hvem dere? Det barna de leter etter. Men hvorfor vil de ta dere? Fordi de jøder. Målet var å komme seg til et land som var fritt. Over grensen til Sverige. Det vi må gjøre, er at vi smugler over til grensen. Som potetsekker. Du har en liten jente som leker ridder. Vi klarer oss uten deres hjelp. Jeg er musketer. Hvorfor skal vi ta så store sjanser for dem? De er folk, og vi er folk. Og folk må hjelpe hverandre. Tyskerne kommer! Det er deres skyld, alt sammen! Daniel! Vi er bare barn. Ingenting er vår skyld. Og vi har bare hverandre. Det var en gang tre musketer.